så for deg. Sitter du med de folka? Jeg har ikke sett deg siden vi satt i sandkassa. For i fredag noe sånt. Skjer av Buddy? Er Bøkker Buddy vel? Hæ? Det har jeg hørt om. Velkommen etter, frøken. Hey, pretty boy, snakker du? Nå er det lettere å feste oss i barnesetene. Bøkker Buddy er sikker, lett å montere og enda lettere å bruke. Så slipper fatteren all grininga i om morgenen. Tenk når den kommer i rosa. Det er chill. Ok, snakkes da, jenter. Buckle Buddy. Enklere, sikrere, hver gang.